Hei, Chris. Hei, vennen. Når er du ved kinoen? Jeg er snart ved kinoen, jeg. Du har billettene, sant? Ja. Ja, de har jeg. Supert. Ja, men da kommer jeg snart. Ja. Den er grei, vi ses. Ha det bra. Ha det, glad i deg. Hei, Sara. Du skal noe spesielt i kveld. Du kan få innpå et eller annet. Nei, jeg har ikke tid i dag. Nei vel. Hva skal du? Jeg har andre planer. Nei, ok. Jeg har bare savnet dama mi. Faen. Hvor skal du? Jeg skal på kino. Faen, hva som skjer nå egentlig? Er det noe å prøve skjul for meg? Lars, bare ikke gidd. Jeg er lei av deg. Skjønner du ikke det? Altså, hva er det du vil egentlig? Vil du at vi skal gjøre slutt? Slutt? Har du ikke skjønt det enda? Altså, slipp meg! Kan du si noe til helvete? Nei, hva kan det er i hvert fall? Nei! Jo! Si ikke det! Jeg blir litt forsinket.